Yo, folkens, hjertelig godt tilbake til en ny video her på min kanal. Og velkommen til en ny vlogg. Bare se på det været her. Altså, klokken er 8 nå, og ute så er det 17 grader. Er dette starten på sommeren? Uansett så dere at jeg var på butikken i starten av denne vloggen. Og jeg kjøpte noen greier som jeg tenkte vi kunne teste, men det tar vi litt senere i videoen. Siden det er så fint vær nå, så tenkte jeg å gå ut og båle litt, spille litt basket. Jeg tror kanskje jeg må blåse litt luft i den. Ok, dobbelt. Nice, nice. Nå, du trenger den her, så er den. Går det bra? Jeg fikk hatt andre. Hey DJ. You ain't care about my feelings like I said I miss you. I heard her ass getting shot, so I just bought a missile. Hit her front of her, she make a sound, gonna smash you with some. This ain't no fist fight, goofy should have brought a pistol. Crash the cool guy, we go down, they gon' know we in a rental. We ran down on them niggas that was something. Flashes out the V. Damn, it's dreaming just like water. I probably fuck your daughter. I'm at your door just like I'm a package with you order. Okay. Try to snake me up, but bitch be wise and go be smart. I don't know so many lyrics, I could probably be your order. Hey. But I take the Labrador. Okay, da takker vi for dagen. Det begynner å bli mørkt. Ok, jeg er hjemme. Jeg har skiftet til noe treningstøy. Og nå kommer det dere alle har ventet på. Eller sikkert noen. Og det er da at jeg skal vise hva jeg kjøpte på butikken. Og jeg kjøpte da to pakker med semulegryn. Høres veldig kjedelig ut, men av det her så skal jeg da lage semulegrynsgrøt, som potensielt skal erstatte havregrynsgrøten som jeg spiser hver dag til frokost. Hvis det smaker godt da. Jeg har heller aldri laget semulegrynsgrøt, så det blir spennende å teste, og så håper jeg at det smaker godt. Dette skal jo være en norsk versjon av cream of rice eller cream of wheat. I hvert fall noe lignende. Og hvis du har sett på noen fitness-influensere, så har du sikkert hørt om det. Men ja, nok babling. La oss sette i gang. Altså, det står jo egentlig en oppskrift her, hvor man skal bruke melk. Men jeg skal da lage det med vann, og uten smør, som det også står at det egentlig skal være. På Anthony Mantello-måten. Ok, så vi skal da starte med å putte 80 gram med semulegryn opp i bollen. Og da bruker vi en vekt, en matvekt. Setter den på. Boom. Sånn, cirka. Så må vi ha opp i litt vann. Jeg tenker å kjøre det litt sånn på øyemål. Litt på feelingen. Kjempedigg. Skjelver vi den inn. På 2 minutter. Ja, så jeg tror jeg tok litt lite vann. Litt klumpete konsistens. Men jeg tror nok jeg må prøve meg litt fram. Prøve meg litt fram på tiden, mengde med vann, fremover. Uansett så tenker jeg å adde litt kanel og sukrin på cream of wheaten. Og der var vi ferdig. Her har vi da mitt forsøk på
semulegrynsgrøt, eller cream of wheat, eller cream of rice. Hva du kaller det. Ser decent ut, vil gi deg en 8 av 10 på utseendet. La oss teste det. Ok. Det smaker egentlig bare litt smakløs risengrynsgrøt. Men det var ganske digg, og jeg tviler ikke på om dette kan bytte ut den daglige havregrøten. Det var alt for dagens video. Jeg skal bare gå ferdig turen med Bonzo. Stikk hjem og gjør meg klar for skoledagen i morgen. Legg gjerne inn en like hvis du likte det du så. Abonner hvis du vil se mer og har lyst til å støtte meg. Følg meg gjerne også på Instagram for fete bilder, eventuelle stories. Ja, ha det bra, gutter og jenter. Seian. Honestly, I don't know who the fuck did first. This is my friend and my foe. I'm a extra, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at all this, silly, I'm about to bend me.